Nå har vi fått pakka sammen og reist videre. Akkurat nå er vi på fjellveien til Tverrhøa. Den ligger på mellom 1000 og 1100 meter over havet. Fantastisk utsikt. Turen i dag tok ca. 9 timer. Vi kjørte til sammen 226 kilometer. Det var moro å kjøre her oppe på Norges nest høyeste vei. Ganske kaldt, og det snødde litt på toppen. Siden det var stort sett regn på hele turen i dag, bestemte vi oss for å kjøre i retning sørover mot Alvdal. Vi tenker å kjøre Per Gynt-veien, retning hjemover mot sør, sol og varme.